Her har vi Sverre Haugli. Han gjør seg klar til 5000 meter. Sverre som satte personlig rekord i Calgary for en uke siden med 6.18.09. Vi skal ha tre par nå før vi skal vanne. Og jeg sender mine applauser til Trond Espelid, som er Skøyteforbundets representant inn i teknisk komité og er ansvarlig der. Og har altså funnet ut denne gangen at det går an her i Salt Lake å la isen ligge gjennom kvinnenes 1500 meter, ha en liten pause og fortsette med de tre første parene på 5000 meter, så en vanning, og så de sju siste parene på 5000 meter deretter. Og han har da klart å redusere antall vanninger fra 4 til 2 i løpet av denne kvelden. Ja, det trengs. Ja, absolutt. Og hvis det er noen sted du kan kutte ut vanningspauser, så er det i Salt Lake. Isen holder mye lenger her enn andre plasser, og det er i hovedsak fordi lufta er veldig tørr. Det kan vi vel si om Hamar også. De mener vel at den holder 55-60 minutter. Ja, Hamar holder isen også bra, mens i Nederland, som det ofte er tung, fuktig luft, så må de ofte vanne oftere. Så kan jeg være enig med det, Ova, at de stort sett vanner for ofte de fleste stedene, for det ødelegger med å stykke det opp. Vi har altså Rumantsev da i det første paret. Det betyr at Patrick Beckert fra Tyskland har trukket seg. Og da får vi et... Jeg går ut fra det. Nei, det er... trekning. Den som har trukket seg kommer lengre ned. Det er vel faktisk nederlenderen som har trukket seg. Nederlenderen som heter Jan Blokhausen skulle ha gått i det tredje paret. Men det betyr jo da at vi får Sverre mot Patrick Beckert i det andre, og Giraud mot Øystein Grødum i det tredje. Da har vi orden på lovene. Ja, det er litt omstokking på listen her, så det er ikke godt å holde seg oppdatert i endres fortløpende nesten. Nei, det er veldig mye sykdom i skøyteleiren. Som vi har vært innom, så har 11 nederlendere blitt syke, og en av dem er da tydeligvis Jan Blokhausen. Åpner 600 meter på 49,2. Seiler voldsomt fra side til side, bruker mye bane, veldig oppreist. Shimura har en personlig rekord på 6.26.96, men har ikke vært under 6.30 denne sesongen. Og det kan vel tenkes at de får trøbbel med å komme seg særlig langt ned på 6.20-tallet. Ja, han seiler i vei, Romantsev. Ja, han kunne med hell lagt overkroppen sin litt lenger ned, sånn at han tok litt mindre vind. Han kunne nok også med hell hatt litt høyere frekvens. Han er i fare for å bli for statisk og at den står så stiv. Tung måte å gå på. Et 49,6 nå, 30,2. Ser det ut til at vi kan få et spennende par her. Her er side ved sidene. Shimura er jo ingen smågutt han, egentlig. Han har vært langt bedre enn det han har vist så langt denne sesongen med 26,96. Så hvis han begynner å finne formen nå, så har han anledning til å pynte på persen sin. Bruker enormt mye banen, går veldig breit, veldig mye fra til side til side. Ja, hvor lenge kan Romantsev holde på å gå på denne måten da? Det er jo litt kraner over dette her. Ja, jeg er ikke tvil om hvem det er som er idole. Nei. Men det koster å være kar. Det er ikke alle for inn til å ha de superkreftene som Kramer har.
får vi se hvordan de ligger an I forhold til et 6-20-skjema. 3-20,5, 30,3. Det et skjema som kan passe rimelig bra det, for de 8 tideler bak. De altså I ferd med å gjøre sin beste 5000 meter I karrieren, disse to gutta. Og de kjemper fortsatt side ved side. Begge med begge armene på ryggen på langsidene. Og Romanchev, han ser ut til å styre dette han. Han har tatt en liten ledelse nå, 23-åringen fra Russland. Ja, noe av det han gjør bra. Han veldig flink til å runde opp skjøta. Da kommer han til å fortsette nå inn og gjør det så bra som han gjør. Han 9 tider bak skjema til 6.20. Så perser han jo med 15 sekunder. Ja, det utrolig sterkt gjort da. Og de holder seg der på lave 30 runder. Han imponerer han. Og Shimura, han må skjerpe seg. For Romanchev, han vil veldig mye nå. Og dette jo også en løper som I sin beste alder om 4 år. 27 år gammel da, når OL går på hjemmebane I Sochi. Det går så breit som Romanchev her gjør, så det viktig at du vil runde skjøyta, at du får med det I løpsretningen. Kunne virkelig ha skøytevalsen for han valser flott her Romanchev. Ja da, han holder bra også. Jeg trodde jeg skulle stoppe opp langt før. Ja, går så bra nå at han bare halvsekunde bak skjemaet, som egentlig et skjema litt underkant av 6.21 for å være eksakt. Men Shimura, han har en bedre runde nå. Og det spørs vel om de begynner å merke kjører skikkelig. Gikk litt opp nå I forhold til skjema. 9 tider bak. Men det solide personlige rekorder som kommer til å bli satt I dette første paret. Det ser ut som det eksploderte I beina på Romanchev her. Og kanskje Kramer begynner å angre på at han ikke stiller opp her. Fordi det kan komme til å gå veldig fort med de beste løperne etter hvert. Shimura 30,6. Og nå ser det ut til at han har et visst tak på det. Shimura 2,1 bak skjemaet. Og havner nok på 6.23-6.24. Men det bedre enn noen gang. Og spesielt for Romanchev så det en solid personlig rekordforbedring. Han sluttkjørt nå, men du verden. 6.24 blank på Shimura og 6.25.53 på Romanchev. Det en pers på hele 10 sekunder. Ja, fortsetter han å passe persen med 10 sekunder hver gang, så skal det bli bra. Og Shimura, han overlykkelig. Ja. Det virker som han har seiret. Han seiret over seg selv I hvert fall. Og skjemaene som kanskje treneren også hadde lagt. Ja, det var sterkt gjort. Ja, da, det en av de tingene som fint med skøytesporten, at du har tider å gå mot, og du har personlige rekorder, så for han var det klart en kjempeseier. Romanchev, han sto ganske bra. Smalte litt I beina på han på de to siste rundene. Ja, det et spennende par det. Og det forteller at her går det an å gjøre noe med sine personlige rekorder. Det håper jeg at Øystein Grødum og Sverre Haugli klar over. Sverre skal ut nå. Han satte altså ny personlig rekord I Calgary for en uke siden. Gikk da I kvartett. 6.18.09. Beckert, han gikk også I kvartett. 6.20.84 perset han seg til for en uke siden. Det klart, Oddne. Det litt fordelaktig å gå I kvartett. Ja, en kvartett opplagt en fordel, og det fordi at du får et vinddrag rundt banen, så du får en del mindre luftmotstand. Litt avhengig av hvor nærme du kommer I som da en halv runde før. Og jeg tror kanskje du kan tjene så mye som 5 sekunder på en 5000 meter. Sverre åpner på 19 blank.
Han var relativt sterk I åpningen I Calgary for en uke siden. Da kjørte han I vei ganske kraftig med var første runda gikk på under 29. Beckert vil I høyeste grad være med her. De får på første runde 29-3 på Beckert, 29-6 på Sverre. Tror dette fornuftig åpning. Absolutt, vi har liksom ventet på at Sverre skal komme seg litt djupere, litt mer tyngde I skjæra sine og tørre litt grann mer. Det gjorde den forrige helg, så får vi se hvordan det blir nå. Kommer nå bra I sin innersving. Har en liten ledelse nå I indre. Ser ut som han sikter med den ene armen mot neste sving. Et 18-2, 29,5. Det flott. 1,3 han foran Shimura. Og kattemjuk og fin, ser veldig bra timing på det han gjør. Setter I skyve akkurat på riktig tidspunkt. Klarer han å holde seg nå mellom 29,5 og 30. Så blir det en tid opp mot, eller ja, rundt han har som personrekord, 6-18. Beckert fortsatt godt med. Et 48 blank på Sverre, 29-8 på runden. Tid eller raskere av Beckert. Da det vel kommet et tidspunkt I løpet der det viktig å bestemme seg, bite seg fast og holde rundtiden under 30 sekunder. 1,6 de foran Shimura. Nå ser det ut til at Sverre kjører tøft I den innersvingen, øker ledelsen. Men husk at Beckert en farlig mann på slutten. Han kjører hardt da. 29-7, dette som klokke det, Sverre. Veldig bra. Ja, jeg synes det bra. Alle rundetider under 30, så lenge som mulig. Det der slaget står. Ja, kan vi se på Beckert nå. Nå det han som må svare I indre. Hvis han skal være med på dette kjøret, og han kommer. Han nesten på høyde med Sverre, som fortsatt har en liten ledelse nå I ytre. Og 29-9, han holder seg unna 30-rundene. Det veldig bra gjort av Haugli. Absolutt. Nå får han en bra rygg. Bryter seg av den. Han I ferd med å gjøre noe av det samme han gjorde I Calgary, og kjørte bra på vekslingssida. Og kommer ut og aggressiv I forhold til tyskeren. Leder ganske bra nå opp mot passering som på 3.17.6, 29.8. Og nå han 3 sekunder foran Shimura, som sluttet altså på 6.24 blank. Ja, veldig bra og fortsatt kattmjuk, fortsatt veldig bra timing. Ja, veldig sterk løp igjen av Sverre Haugli. Som virkelig har tatt et steg, og hvis han kan klare å perse nå, som et løp uten kvartett. 3000 meter passeres, 3.47.6, måtte se 30-tallet for første gang. Og Beckert hadde to tideler bedre runde. Så nå må Sverre skjerpe seg. Beckert har neimen ikke gitt seg. Nei, og det alle muligheter til å justere farten der oppe I ryggen. Får vi se om han klarer å svare. Klarer han å få runda under 30 igjen. Han leder nå klart I indre, som han gjør nesten hver eneste gang. Kjører altså veldig bra også denne runda på 29-9. Presset rundetiden ned igjen og 3,7 foran den godeste Shimura. Og ligger altså an til å slette sin ferske personrekord på 6.18.09. Og klarer han det, så nok det en større prestasjon, for nå går han single. Nå det ingen som flytter lufta en halv runde foran. Nei. Både Sverre og Maren har hatt veldig fin framgang utover denne høsten. Og det helt klart at Hans Trygve Kristiansen gjør en formidabel flott jobb med søskenparet Haugli. Og jeg tror nok at Håvard Bøkko må bite I seg en del uttalser om treningsmetodene til Hans Trygve Kristiansen. De ikke avleggs, de ikke gamle. Det viser både Sverre og det viser Maren. To runder igjen. 29-9 igjen. Og nå han 4,7 foran
Shimura som var godt over 30 og nesten opp I 31 på siste runden. Han ser ikke sliten ut, fortsatt rytmisk og fin, bare ganske mjuk. Ja, det jo 10 000 meter som den sterkeste distansen for Sverre Haugli. Der var han uheldig på Hamar og ble diskvalifisert. Og han nesten sluttkjørt nå, Beggert, men han tar seg veldig sammen. 30,2, 5,1 foran Chimura. Og en skikkelig avslutning nå, Sverre, så du kanskje I ferd med å slette den ferske personlige rekorden. Et veldig bra gjennomført løp, måtte over 30 nå på den neste siste runden. Og så det en veldig sterk avslutning, og han inne på 6.18.59. Og da var litt bak den personlige rekorden et halvsekund. Men du verden, han fikk I hvert fall gjentatt det han gjorde I kvartettstart I Calgary. Ja, ikke nok, dette en bedre prestasjon. Isen vel kanskje hakket bedre her i Salt Lake. Men jeg tror likevel at dette var et veldig bra løp av Sverre. Blitt litt mer aggressiv, angriper litt mer fra starten av, tør litt mer, har blitt bittelitt djupere. Selv om jeg skulle gjerne sett den krype enda mer sammen. Et knepp til på djupen, så kommer det til å gå enda fortere. Ja, jeg tror du har helt rett I det, Oddne. Og jeg tror at han nå beviser, han hadde jo en rekke gode 5000 meter også I fjor, Sverre. Og har I år klart å fjerne denne personlige rekorden på 6.24, som han ble stående med veldig lenge. Nå han en mann som går under 6.20, både I Calgary og Salt Lake. Og så får vi krysse fingrene for at Øystein også kan klare det. Gikk et veldig jevnt og bra løp I Calgary. Og varierte vel rundetidene fra 30,2 til 30,7. Og det var ikke store variasjonene. Nå må han bare prøve å få opp dette gjennomsnittet litt bedre. Lave 30 runder, og helst starte noe under, bør Øystein klare nå. Mathieu Giraud parkkameraten. Han har satt personrekord denne sesongen med 6.29.30. Grudum har gjort 6.26.17, men har en pers på 6.15.50. Man må ikke bli for forsiktig I starten her. Blir kanskje sittende litt bakpå, Øystein. Skal gjerne sette litt spissere knær på. Men han åpner I hvert fall med 29.7. Synes det bra. Ja, for en nydelig rygg å gjemme seg bak. Men han kanskje ikke, var ikke fullt så aggressiv som håper. Skulle ønske at han hadde vært med Giraud bedre fra starten av. Han taper terreng her, såpass mye allerede opp til 1000 meter. Og nå var det 30,4. Det går for fort opp. Ja, vi skulle gjerne sett rundetider under 30 sekunder på den fjerde løpet. Det ser Jale piske på nå, eller Johan det vel. Men de roper at han må kjøre nå. Giraud, ja. Veldig bra. Han gjør det. Nydelig for skøyter. Ja, han gjør det. Jeg tror han har trent en del sammen med Denny Morrison. Virker sånn. 29.9 på begge nå. Da fikk han opp farten litt. Øystein. Og Giraud, han bare tre tideler bak Sverre. Spørsmålet hvor lenge han klarer å kjøre rundetider under 30. Nå ser det ut til at Øystein jobber veldig bra bak der. Jeg tror Øystein får en bra runde igjen. Ja da, 29.9. Nå har han kommet dit han bør være. Ja, tydelig bestemt seg. Skal under 30 sekunder. Det blir fortsatt litt haltende på Øystein. Ja, det stemmer ikke helt teknisk. Nå Giraud, han 6 tideler bak Sverre.
Og nå har Øystein vel kommet nærmere. Har han en bedre runde nå? Ja da, 29-8. Presset det ned igjen. Og så får han justert farten på vekslingssida. Ja, han tok fire tinnler på den runden der og får en veldig bra rygg. Kjemper tøffere med seg selv Øystein nå enn han gjorde i Calgary. Absolutt, der tror jeg det blir en bra runde for han. Under 30. Han taper ikke mer nå hvis han kan kjøre en bra runde etter denne passeringen nå med to indre. Så kan han snart være på høyde med Giraud. 30 blank på runden. Giraud er 1,2 bak Sverre. Og Øystein er 2,1 bak. Så Øystein er i ferd med å gjøre sin beste 5000 meter på svært lenge. Tidsmessig er det ikke tvil om det. Men han kommer liksom ikke helt opp på talefot med Giraud, men det er 2000 meter igjen å gjøre det på. Og er han heldig nå, får han en ny veldig fin vekslingsside med en rygg og gjemse bak. Jeg tror kanskje han timer inn det. Se her. Taper stadig litt i Sverre. 1,5 bak. Ja da, tjente litt også på den. Kanskje en tiende eller to. Men du ser at det er Giraud som er i støtet. Så hvis Giraud nå klarer å kjøre tempo opp noe, så kan han klare å riste av seg Øystein, som blir liksom liggende litt på distanse hele veien. Og der smalt det litt. 30,9. Ja, der er det, der så er det bang. Så mye burde ikke gått opp på denne runden der. Kan han klare å kjempe seg ned igjen? Giraud er nå 2 sekunder bak Sverre, som har 29, ja, han har 30,1 på den runden de er inne i nå. Ser ut som han kommer nærmere igjen. Jeg tror han har en bedre runde nå. Jeg tror han unngår det 39-35. Han klarte å presse seg ned og hente to tideler på Giraud. Han beit henne sammen der, og nå får han vel en ny da, en bra vekslingsside. Fantastisk bra timing. Og Johan Olakos, han roper og skriker det samme, gjør Jarle Pedersen. Og prøver å få Øystein til å yte helt maks nå. Han er jo råsterk, Øystein. Så han, til tross for teknikk som ikke stemmer helt, så klarer han å gjennomføre rimelig bra 5000 meter løp. To runder igjen. Et tidel bedre nå. 3,7 er Giraud bak Sverre. Han er i ferd med å sette en flott ny personrekord, kanadieren. Nå er Øystein sliten bak der. Ja, jeg tror det er litt slutt nå. Jeg tror det kommer en runde nå hvor han kanskje får litt trøbbel med å hente nå. Ja, han er usedvanlig hissig her nå. Kan det gå veien da, Øystein? Det er ikke mer enn 5 meter. Han har 30,9 på runden. Og han kjører en bra innersving nå. Han har lyst til å vinne dette slaget. Veldig bra kjempa av Øystein Grødum. Men kanadieren er jo selvsagt oppmerksom på at Øystein prøver seg. Og han må ha en usedvanlig sterk yttersving. Skal han klare det nå? For Giraud kommer. Men de er nesten side ved side. Men det blir Giraud vel som er sterkest. Øystein gjør alt han kan. Han er nesten der! Oi, oi! Ja, men klarte han det med et hundredel! Det var bra kjempe, Øystein. 6.24.51 inn på fjerde. 6.24.52 på Giraud. Og dette var slik Stephanie Beckert tukta Sablikova for en uke siden. Ja, bra opphenting der på Øystein. Og det der var noe som satt langt inne. Forferdelig sliten. Men bestemte seg, det her skulle han ikke tape. Fikk skjøyta foran. Det er det han må gjøre. Han må ville veldig mye. Og han... Og lite. Ja, det er akkurat det som skal til. Og han fortjente det. Øystein Grødum fortjente det. Han ville så mye på denne 5000 meteren her. Det stemmer ikke teknisk for Øystein, slik det gjorde i glansdagene. Men... ingen skal klage på at ikke gutten kjemper, og det er den beste tida han har denne sesongen, 6.24.51. Haugli leder når vi skal ta en pause her. Sverre har 6.18.59, Beckert 6.19.83. Shimura på tredje, Grødum på fjerde, og så er det Giraud og Romanchev.
Og dårligste mann så langt har altså 6.25.53. Christina Gross på andre, Rodriguez på tredje. Og her står Hirako klar på 5000 meter. Og skal møte Dobbin fra New Zealand, som har kommet inn i A-gruppa denne sesongen. Kommer jo fra rulleskøyter, har gjort 6.20.97. Det gjorde han i Calgary. Hirako har klart 6.23.73. Et par sekunder svakere enn Persson. Og Dobbin går veldig flott på skøyter. Kan liksom ikke se så godt at han kommer fra rulleskøyter. Nei, ofte så er jo rulleskøyter, den løper han litt kantete i bevegelsene og litt sånn staccato, ikke like mjuk som de som er vant til å gå på is. Men Dobbin, han er annerledes. Veldig rent og fint han går. Hirako åpner som vanlig veldig tøft. 48-8, 29-8 denne gangen. Det betyr at han er et tidel bak Sverre Haugli. Hirako har det med å åpne tøft og få det nok så vanskelig på slutten. Han løser det veldig tungt for seg, spesielt i svingen. Drar overkroppen innover og får veldig mye trøkk innom den neste skøyta. Nå begynner Dobbin å komme i sige her. 1.19.3, 30,1. Og er sekundet bak Sverre. Ser ut som han velger et relativt moderat åpningstempo. Har vel noe respekt for høyden. 1.49.4, 30,1 på Hirako. Taper stadig vekk litt til Sverre da, 1,4 bak nå. Dobbin justerer farta nå bort på vekslingssiden. Kommer nok til å være helt på siden om ikke foran. Ja, han kom i en bra sving der. Og har tatt over ledelsen nå. 29-6 på den runden. Da hentet han et lite tidel på Sverre. Ja, som jeg har sagt noen ganger før, hvis det først smeller i beina i Salt Lake, så har dere med å slå ordentlig. Grunnen til det er jo at det er høyt over havet, og i tillegg så når det går fort, så får du mer juling i svingene. Hirako her, det er litt som om vi sitter og venter på at det skal eksplodere i beina på han. Han gjør det veldig tungt. Den venstre beinet, det må gjøre vondt etter hvert. Ja, han holder nok noen runder til. Begge får 29-9. De er 1,4 bak Sverre, som fortsatt kjører en runde under 30. Så får han en 30 blank runde. Presset ned igjen til 29-9. Før han måtte 30,1, 29,9, 30,2 og 30,6 på siste runden. Nå stikker Dobbin med en 29,7-runde. Og da tok han et tidel på Sverre og er 1,3 bak. Ja, det ser ut som det flyter veldig bra for Dobbin. Han hadde dette løpsopplegget også i Calgary. Da hadde han noen veldig bra runder nå. Men de tre siste, det var litt tøffere. Og det er bare 3000 som passeres. Men 29,4, det er veldig sterkt. Han henter hele 6 tideler. Og er 7 tideler bak Sverre. Bomma på den gangen der. Dobbin er helt klart ute etter å sette en ny personlig rekord igjen han, og kommer seg godt under 6.20. Og får han 29.4 igjen. Ja, sterkt. Og da er han bare tideler bak Sverre Haugli, det vil si 1700-deler. Sverre, som nå hadde en 30,1-runde. Og nå er japanerne ivrige bortpå der, for de ser vel at Hirako, han begynner å få det.
Taper mye nå. Klarer han nok en sånn sterk 29-runde da? Måtte opp 29-6, men likevel veldig bra. Han går inn foran Sverre nå, tre tideler foran. Han begynner å se litt mer kjørt ut. Ja, det var på de alle de siste tre. Det var problemet i Calgary. Virker stiv nå. Sverre hadde en 29-9-runde, så han har ikke så veldig mye å gå på. Litt ugrei utgang av svingen. To runder igjen for Dobbin, som får 29-8 på runde og tok et tidel og vi må gi han halvsekunde faktisk foran Sverre. Ja, han biter seg fast under 30 rundetid der. Nå maser han fælt, jobber. Men hvis han bare klarer å holde farta oppe til tross for stivhet, og han jobber iherdig. Han jobber veldig bra nå. Dette blir også en bra runde av Dobbin, som frykter kommer til å gå inn foran Sverre. 29-9, 5-47-1, og han er 8 tideler foran. Og da har han taket på det. Han kan klare seg med 31-4. Han er sliten, han er veldig flink til å holde farten oppe. Han er jo en stor, kraftig løper, Dobbin, som klarer å pynte på sin ferske personlige rekord fra Calgary. Og er inne nå, foran Sverre, 6-17-78. Og Hirako, 6-22-02. Og da ja, det var 400 deler bak persen da, for Hirakos vedkommende. Så han gjorde sine saker bra i dag. Absolutt. Men Dobbin går virkelig bra på skøyter. Du ser han har stor kapasitet. Rulleskøyteløpere er jo, som du sa, Ove, så er han flink til å holde farta oppe på slutten. Det er litt sånn kjennetegn med mange rulleskøyteløpere. Flinke til å, selv om de er slitne, å holde ting sammen og komme til mål på en skapelig vis. Ja, vi har jo sett det mange ganger med Chad Hedrick, som kommer ganske snart. Ja. Og han kommer vel også til å levere på de siste rundene. Her har vi Johan Røyler fra Sverige. 6-23-63 har han gjort denne sesongen. Han har vært en 5 sekunder bak persen, mens Makowski, han har satt ny personrekord. 6-24-72. Men har på følelsen at også Makowski kan gå under 6-20. Har på følelsen at han ikke gjorde sitt aller beste løp i Calgary. Han har virkelig tatt noen steg i riktig retning i år. Løser det bedre teknisk enn det han har gjort en stund. Makowski gikk 1500 meter i går. Det holdt til en 8. plass. Han ble nummer 17 på femmeren i Calgary, da Røyler ble nummer 14. Og dette kan også bli, en veldig tett duell, hvor de åpner kanskje bedre enn Dobbin. 49-2 hadde han. Og her åpnes det på 48-2 av Johan Røyler. Fornuftig åpning. Johan Røyler ble jo juniorverdensmester i 2000. Så trente han jo sammen med det norske laget under ledelse av Peter Müller. Han hadde stor fremgang da, og var en viktig mann i oppbygging av det norske landslaget. Den røyker jo litt uklar med treneren. Han var kanskje først og fremst viktig for han her, en mester til å trene. Utrolig flink til å stå på og ha en enorm fysikk. Så har han slitt en del teknisk og byttet trener veldig ofte. Og fått lite utbytte av bytte alle de trenerne. Han har gått helt katastrofalt dårlig på skøyter teknisk. Og han bør ha en mye større kapasitet enn det han har fått ut. For han er virkelig en som har en enorm fysikk. Og stemmer litt bedre for Johan. Han bor i Oslo og blir trent av Edel Therese Høyseth. Han har holdt seg til Edel nå, og det
ser ut til å ha gitt resultater for Johan, som nå nesten på høyde med Makowski. 2.17,9, 30 blank og 1.3 foran Dobbin. Så begge ligger altså an til å gå inn foran Sverre. Det som har vært Johans problem siste par årene, synes jeg, at han blir veldig sein i skyvet sitt og skyver også for mye bakover. Så nå så runder han skjøtet sine skier litt bedre opp og får litt større tyngdeforflytning fra side til side. Som fortsatt kunne bli enda bedre. Bra runde igjen av Makowski. Nå kjører han jevnt og trutt. Har så vidt smakt på en 30-runde. Men så ligner det jo veldig på Sverre Hauglis løp. Han ligger litt foran det. Han sliter litt mer nå, Johan, med å henge med. Ser ut til at løpsopplegget til Makowski kan bringe han under 6.20 i dag. 3.17.6, 29.8, 1.3 foran Dobbin. Det vil si at han passerer altså helt likt med Sverre Haugli nå. Som på det tidspunktet lå jo foran Dobbin. Så det avslutningen til Sverre som skulle ha hatt noen runder ned på, gått ned på 29-tallet for å stå imot de angrepene som kommer her nå. 3.47,4, 29.7. Johan begynner å vise litt svakhetstegn bak der. Begynner å kikke på skjøtene sine, ser vi utgangen av svingen. Sleng litt på, fra side til side med overkroppen. Man vil se at han også litt preget i ansiktet. Makowski to tideler foran passeringen til Sverre. Men han sekunder foran Dobbin. Han gir seg ikke, Johan. Han bare litt bak. Her ser vi passeringen i forhold til Dobbin. Han sterkere under Johan der. Ja. Det slaget ikke tapt. Og det Røyle var et lite tidel bak passeringen til Sverre nå, mens Makowski var tre foran. Så de ligger helt der. Spørsmålet om de fortsatt klarer å kjøre runder under 30. Ja, det bra dette her. De litt på hæla i forhold til Dobbin nå. Og da kan de også få trøbbel med Sverre Haugli. Tre tidligere Makowski foran passeringen til Sverre. Skal Sverre med 6.18.59 klare å holde disse bak seg da? Oi, der var det ferdig for Makowski. Det var sørgelig. For han var i ferd med å sette en skikkelig flott ny personlig rekord. Og nå det vanskelig å komme inn i rytmen igjen. Ja, når du rammer sånn da er løpet kjørt, det blir en tid er den tiden du taper på faktisk fall, men du blir forferdelig stiv. Ja, vi kan bare glemme han nå i forhold til Sverre. Og han får beskjed av treneren Lacroix om at han bare må dempe seg og ta det med ro nå. Skal vi se hva Johan får. Han får 5.48,2. Det betyr at han tre tideler bak Sverre nå. Og da spørs det. For da må han ned i 30,4 på runden for å klare Sverre Haugli. Ser sliten ut ved utgangen av svingen. Sverre har altså 6.18,59. Det tikker fort nå. Han kommer også fort. Og han inne på 6.19,12 og inn bak Sverre. Og det den beste 5000 meteren Johan Røyler har gjort på veldig, veldig lenge. Ja, veldig artig å se Johan i bedre slag og se det stemmer bedre for han. Ja, bra jobba også da av Edel Therese Høyseth med denne sterke svensken. Og Lacroix, han selvsagt skuffet over fallet til Makowski. Skal vi se hva som skjer. Hekteren borti, ja. Hekter skjøta borti, nei, skjøta borti den andre. Er så klart stiv og fort å gjøre feil da. Eller skjære der, ja. Det var slutten på forsøket.
med ny personrekord. Det hadde han gjort. Han hadde nok også fått trøbbel med tiden til Sverre, men han hadde satt en flott ny personrekord. Det det ingen tvil om. Jep, da det klart for Henrik Kristiansen, som skal møte Chad Hedrick. Det ikke bare bare. Spørsmålet om Chad vil gå fra start, eller han velger løpsopplegg som tidligere i sesongen. Da har det gått pent og pyntelig, og han har sett faktisk ganske sliten ut på slutten. Men så har han da, når det står tre runder igjen, da kommer han som en kule. Han ganske uforutsigbar. Han kan se totalt ferdig ut, og du kan si at nå var det her slutt. Henrik Kristiansen var veldig bra i Calgary. Tok en 9. plass da. Og en plass nå blant de 12 beste, så han sikret plass i olympiske leker. Han var nære sin personlige rekord i Calgary. Den på 6.20.13. Og han var bare 8 tideler bak den. Og gikk et veldig bra løp med å starte. Gått under 30. Og har en flott makker her i Chad Hedrick, som åpner på 19 blank. Chad har jo gått veldig mange gode 5000 meter. Det var vel det som kanskje var hans aller, aller beste distanse. Nå det vel kanskje 1500 meter som han aller best på. Og spørs det da om Hedrick har respekt for denne løperen i yttre bane her. Men han en terrier også, Henrik Kristiansen. Han god til å slåss. Når han i form så kan han slåss lenge også. Se her, 29-2 på Hedrick. Tiden er svakere på Hedrick. Ja, det ser ut som Hedrick er kommet bra i gang. Får reine, fine ytterskjær. Hvis man får bra avspenning i beina. Han 7 tideler foran Dobbin. 9 tideler Hedrick foran. Og det Hedrick som kjører sterkest av de to på denne runden. 29-1. Nå det ikke bare å gjennomføre et løp. Nå skal han virkelig klinne til her. Chad Hedrick har altså en så sterk personlig rekord som 6.09.68. Det temmelig likt den norske rekorden til Håvard Bøkko på 6.09.94. Og nå kjører han fra Hedrick. Det blir nok en sterk runde. Oi, oi, oi. Ja, 1.46.5. 29 blank. 29.7 på Hedrick. 4 sekunder han foran Dobbin. Og han 1.7 foran Hedrick. 1.7 foran Dobbin. Kliner til Chad der og har veldig stor masse for varsfart. Får stor fart ut av svingen. Men Hedrick går bra bak der også. Vi tror vi forsøker oss først med et skjema til 6.15. Kan det her gå til mål da, Chad? Så du Hedricks runde der, 29.3. Han kjører også kolossalt. Hedrick 1.2 foran skjema til 6.15. Og da skal vi se, han blir hengende etter her, men han jobber veldig bra. Henrik Kristiansen også, det det ingen tvil om. Og nå får han 28.7. Dette Hedrick på sitt aller beste. Og se på Hedrick, kjører 29.5. Hedrick 1.9 foran et skjema til 6.15. Henrik Kristiansen 8 tidligere bak. Og Johan Koss veldig godt fornøyd med det han ser av Hedrick så langt. Ja, det skjønner jeg godt. Hedrick går kjempebra. Ja, dette overraskende sterkt gjort. Og overraskende av Chad Hedrick at han ikke går og sparer seg til det 3 runder igjen. 3.12.9, 28.9, og han 2,5 sekund foran skjema til 6.15. Ja, og hadde det vært en vanlig løper så hadde jeg sagt at nå begynner han å se sliten ut. Nå han ferdig, nå kommer han til å stoppe opp. Men Chad Hedrick ingen vanlig løper. Nei, han langt fra det. Han skøytesportens flotte fargeklatt i mine øyne. Og det moro med Chad Hedrick når han i form. 3.42 blank. 29 blank på runden. 6.3 han foran den godeste Dobbin. Og det Hedrick som kjører 29.7. Og han 2 sekunder foran Dobbin.
Og også her har Hedrick er 3 sekunder foran 6.15. Henrik er 1,3 bak. Så flink seg der, få løft ut av svingen, dra med seg farta ut på langsida. Henrik Kristiansen er i ferd med å gjøre sin aller beste 5000 meter gjennom tidene. Bare han står hele veien inn nå. Han har en personlig rekord på 6.20.13. Derek Parra er kjempefornøyd. Men han er sliten nå da, det er ikke til å komme fra. Men han kan da ikke komme med noen 28 runder nå. Nei, nå ser han sliten ut, men han er så flink til å jobbe. Han har så mye krefter og drar med seg farta ut på langsida. Nei, helt fabelaktig godt gjort. Og vi ser at Dobbin hadde rimelig bra trøkk han også i pedala sine. 29.9 på Hedrick. 29.8 på Hedrick! Ja, det her ble bra Hedrick også. Ja, det er kjempemessig. Han ligger bare 9 tider bak skjema til 6.15. Og så du bak der, han skuffa på. Veldig bra. Ja, han er usedvanlig sterk, men se Hedrick, han gir seg ikke. Han gisper etter luft. Det er bare 2 runder igjen. Men han klarer å holde brukbar fart. 30,3. Gapet blir større og større. Men 29,8 på Hedrick Kristiansen, som er vår nye store 5000 meter løper. Han er 7 tideler bak et skjema til 6.15. Kjør på Hedrick! Han har stor fart bak der. Man kan da ikke klare å innhente Chad nå. Det er for kort tid igjen. Det er også for stor avstand. Men han har altså sterkere rundetider enn Chad Hedrick nå på slutten. 5.42,4, 30,6. Og Hedrick, han kjører 29,8. Og han er altså 6 tider bak skjema til 6.15. Se bak der, se han går. Ja, veldig sterkt gjort av Hedrick Kristiansen. Det er et av de beste 5000 meter løp i norsk skøytesportshistorie, dette her. Det er Håvard Bøkko, Eskil Ervik og den godeste Øystein Grødum som har vært bedre. Og 6.13,51 og 6.15,44. Det var en solid personlig rekordforbedring av Hedrick Kristiansen. Og det er klart, Hedrick. Du er klar for olympiske leker. Det er ingen tvil om det lenger. Ja, det var gøy. Det var virkelig gøy. Ja, hva har de tenkt å gjøre nå med lagtempolaget når vi har fått fram Hedrick Kristiansen i storslag? Han aspirerer helt klart til en plass bak ryggen til Håvard Bøkko. Ja, absolutt. Men Chad gikk også veldig bra. Han angrep løpet på en annen måte enn det han har sett før. Han så det helt fra starten av. Nå var han ikke ute for å trene utholdenhetstrening. Nå mente han alvor på 5000 meter. Ja, han gjorde det, og det var virkelig moro. Han er en flott løper, Chad Hedrick. Han er en flott idrettsmann. Det skal bli veldig spennende å følge han i Vancouver. Og det skal bli veldig spennende også å følge Hedrick Kristiansen videre nå. Han er en sterk allrounder, og dette var en klar søknad til plass på EM-laget. Hvem skal nekte han det nå? I hvert fall ikke jeg. Nei, ikke heller. Nei, det var moro. Det er moro å se at de som har holdt på noen år, for det har Hedrick Kristiansen fra Asker. Han har hatt motgang, og han har slitt. Men det ser ut til at han er en av de som virkelig har fått luft under vingene med nytt trenerregime. Han var nok litt på gang også nå på slutten av Peters periode, men det har bare gått videre og videre for Hedrick. Ja, veldig gøy var det i hvert fall at han fikk til et kanonbra løp nå. Han er så stor framgang, han går så bra teknisk på skøyter, så det her tror jeg fort kan gå enda fortere enn det de gjør nå også. Ja, det var en fabelaktig avslutning, du. Han var altså aldri oppe på en 30-runde. Han startet helt ned på 29,3 og avsluttet med 29,8. Gikk altså opp halvsekundet og holdt seg innenfor det hele veien. Ja, det var gøy. Bare å gratulere. Ja, det var stort. Og så spørs det da hva Lee fra Korea er i stand til, som gikk veldig bra i Calgary. Da ble han femte mann med 6.16,75. Contain gikk også veldig bra i Calgary. Satte pers da på 6.20,15.
Ja, artig at Korea har fått fra meg en så bra langdistansløper. Jeg har jo i bøtter og spanna bra 500 og 1000 meter løpere. Henger ofte også brukbart med på 1500 meter, men langdistanse har de slitt fælt med. Men her har de fått meg en som kan gå langt. Ja, absolutt. Han, hvis du husker tilbake til løpet i Calgary, så hadde han 28 og 29 på de to siste rundene. Han klinte til noe skikkelig på den siste 800 meteren. Ja, han går nydelig teknisk på skjøter. Ja, han ser ut som han treffer 100% i fraskyvet sitt. Men han sliter litt med Hedrick. Han sju tider eller bak. Og Contain tør ikke helt å være med på dette. Har vel litt for vane å starte litt pent, Contain, og komme også han etter hvert. 29-2 en bra runde av Lee. Og da han bare tider eller bak Chad Hedrick. Contain virker så han ikke helt tør å være aggressiv i forhold til Lee. Som nå får 2.44,7. En sterk runde igjen. 29-3. Men her hadde Hedrick 28-7. Så han sju tider bak. Det var den delen av løpet der Hedrick virkelig kjørte tøft. Ja, han velger altså litt annet opplegg nå enn det han gjorde i Calgary, hvor han hadde en forrykende avslutning. Han har tøffere rundetid nå fra start. Så det spørs om han kan klare å kjøre så hardt på slutten. Men du verden og jevnt og flott han går. 29-4 på runden nå. 1,2 han bak Chad Hedrick. Men han ligger over to sekunder foran Hedrick. Hedrick hadde, som jeg husker, en veldig sterk avslutning. Ja, det gikk unna der med 29-8 runder. Han vil ane at han blir liggende litt mer midt mellom skjøtene sine. Ja, der kom 29-6, 1,8 bak Chad Hedrick. Nå hadde han hadde tidel bedre enn Hedrick, som hadde 29-7 på neste runde. Kan det nesten se ut som Contain bak der har større fart? Viser klokka det samme. Ja, ser ikke bort fra det. Han var veldig sterk i avslutningen også, Contain. Han har valgt et annet løpsopplegg enn Lee, som nå har samme rundetid som Hedrick. 29-7. Men han er jo 2,6 sekunder foran. Så han har mye å gå på nå. Så er det klart, Lee er ikke like flink til å flytte tyngden fra side til side som han var i begynnelsen av løpet. Nei, der kom 29-9, tappte et tidel, og Contain har en bedre runde. Han to sekunder bak Chad Hedrick. Skal vi se en langsporspurt fra Contain her nå da. Marchetto. Ja, han klarer å holde farten bra oppe. Litt ugrei utgang av svingen. To runder igjen. Jabber mer nå. Klarer vel ikke disse fantastiske avslutningene som han hadde i Calgary, men han klarer 29-8, og det bra nok til å gå inn foran Hedrick. Men han han er 1,5 sekund bak Chad, som hadde litt trøbbel på sluttet. 36 på den runden Lee inne i nå, og 31 blank på siste runde. Ja, Lee veldig flink til å holde frekvensen oppe. Og Contain kommer nærmere. Ser ut han har større fart enn Lee i øyeblikket. 30,3 1,2 bak. 2-4 timer Contain der. Nær for langt framfor han. Ja, det nok litt for sen opphenting. Men det går mot to flotte nye personrekorder, og han stokk stiv Lee nå. Klarer han å holde farten godt nok oppe til at han holder Contain fra livet? Ja, det går greit. Men han klarer vel ikke 6.13,51 som Chad leder med. Han inne på 14.67 og 6.15,74 på Contain, som inn bak Hedrick Christiansen. En foran og en bak, Hedrick. Sterkt løp igjen av Lee. Ja,
Han veldig flink til å øke frekvensen når han blir stiv. Holder beina I gang, får luft I beina. Virkelig bra 5000 meter løp vi vitne til her. Hedrick leder med 6.13.51. Song Hon Lee 6.14.67. Henrik Kristiansen 6.15.44. Og Contain 6.15.74. Sverre nå nede på sjetteplass med 6.18.59. Og Øystein Grødum på 11. med 6.24.51. Her står den rolige gutten fra Chicago klar. Vi så et lite glimt av han. Sonny Davis. Og så det Enrico Fabris. Nå skal vi se hva disse kara gode for I dag. Kanskje også Sonny Davis vil gjøre noe mer enn å bruke 5000 meteren som treningsåndet. Ja, han har jo gått veldig sånn stabilt på 5000 meter, tatt få sjanser, gått greie gjennomkjøringer, men risket lite. Det antagelig fornuftig når du vet hvor god han på 1000 og 1500 meter, at han sparer kruttet og ikke går helt I kjelleren. Davis har en personrekord på 6.10.49, mens Enrico Fabris har satt verdensrekord her I Salt Lake. Da slo han Sven Kramer, og den siste som gjorde det. 6.06.42 gikk han på, før Kramer kom tilbake uka etter I Calgary og banket til med 6.03.32. Og etter det så har han vel stort sett gjort det. Banket til. Ja, han har det. I dag banker han ikke. Han fikk ikke gå 500 meter som han hadde tenkt. Han var ikke satt opp på noe erstatningsliste for alle de som har blitt syke når det gjelder nederlenderne. Og da nekta ISU han å gå 500 meter her. Han var jo ute etter å pynte på sin 500 meter tid på 36.20 med tanke på å nærme seg noe på Davis når det gjelder adelskalenderen hvor Davis rykket ytterligere fra med sin nye 1500 meter rekord I går. Ja, 28.9 på Enrico. Han 1,9 foran Chad. Ja, det var gøy å sette en Fabris som tørte litt mer fra start enn det vi har sett den siste tida. Oi! Oppsan! Det gikk bra. Ja, var nære på at det der kunne endte I en kollisjon. Nå må Davis skjerpe seg hvis han skal følge med her. For Fabris tør litt mer enn det vi har sett tidligere. 1,6 han foran. Og Davis, han gir på litt nå, slik at han ikke taper noe særlig mer, og vil følge med. Det tydelig at han litt bedre I støte Fabris. Ble nummer 6 på 1500 meteren I går. Han hadde en veldig sterk avslutning da. Kjører også en sterk runde her på 28.9. 1,4 foran Hedrick, og holder han seg der, så har han, ja, han kan tillate seg å gå opp litt også. Men det de to siste rundene til, ja, vi kan si de tre siste med 30,3, 30,6 og 31 blank, som svakheten for Chad Hedrick denne gangen. Han klarte ikke det som han har pleid å gjøre I det siste. Og Davis klarer heller ikke helt å henge med her. Nå ser det ut som det stemmer veldig bra for Fabris. Jeg tror Davis bak der opptatt av at han ikke skal I kjelleren. Han skal kontrollere inn, og han skal ikke bli veldig sliten. Det skjønner det veldig godt. Han jo en så rask mann som han. Han tåler ikke så mange 5000 meter og måtte gå I kjelleren som mer typisk langdistanseløpere gjør. 3.40,6 på 3000 meter, 29 blank på runden, 1,4 foran, mens Davis nå 8 tideler bak Chad.
Og det vel også slik, Oddne, at den italienske løperen her, han trenger å få litt selvtillit foran resten av sesongen, Europamesterskapet og også olympiske leker. Og han i ferd med å sørge for å få det nå. Ja da, han, det her bedre utgave av Fabris enn vi har sett på en stund. Han tør litt mer fra starten av. Det har vært merkelig å se Fabris 1500 meter som her har en spesialdistanse og åpner så bleikt som det han gjør. Jobber iherdig her nå. Edrik hadde nå 29-9 på den runden som vi ser. Og han får 29 blank. Det 2,9 foran, og han altså i ferd med å komme seg. Ja, kanskje han kan klare å komme under under 6-10. Ja, for nå ser vi en Fabris som opplagt angriper. Han gjør det. Han gjør sin vel nest beste 5000 meter noen gang. To runder igjen. Og han seiler utrolig bra her. 28-9 på den runden. 4,2 foran. Han ute etter seieren på 5000 meter i Kramers fravær. Denne dyktige italieneren med Marchetto på sidelinjen. Han har fulgt han hele veien. Og Davis, han har 5-13. Han ligger faktisk litt foran Henrik Kristiansen. Så han kan lure seg inn der. Og 5.36.6, 29.1, 5,7 foran. Dette usedvanlig sterkt gjort av Enrico Fabris, som har skuffet oss litt denne sesongen med litt feige løpsopplegg. Det har han ikke gjort i dag. Nå har han virkelig hentet fram et løpsopplegg som det luktes vidda helt fra starten av. Og det skal bli vanskelig å tukte dette her. For dette 6.06.06. Det utrolig sterkt. 29.3 og langt under 6.10. Og han inne på 6.15, 65 da. Og inne bak Henrik Sonne Davis, som fikk det litt tungt da på siste runden med 31.4. Der Henrik hadde 29.8. Det veldig gøy å se en Fabris tilbake igjen. Jeg har alltid vært en stor fan av Fabris. Fabris, han går så vakkert teknisk på skjøter, men har ikke skjønt hva han har drevet med det siste. Pusla godt rolig i begynnelsen, lagt seg langt bak, men i dag angrepen. Og der trengte du Fabris. Den skjøtliten du får av det her, det trengte du virkelig. Ja, dette det ny personlig rekord. Og her har vi vår mann, Håvard Bøkko, mot Carl Verheyen. Det 12 års forskjell på disse to gutta. Han har holdt på lenge, Verheyen. Jeg synes Håvard også har holdt på lenge, men han bare i børjan han av sin karriere. Nå har de virkelig fått noe å bryne seg på, for det Fabris gjorde i stad, det var rett og slett ordentlig, ordentlig bra. Ja, det usett vanlig sterkt. Og Håvard i bra slag her, så kan den norske rekorden være i fare. 6.09.94. Veldig spent på hvordan han klarer denne 5000 meteren. Etter at han nok sviktet seg selv og en del andre på 5000 meteren i Calgary for en uke siden. Åpner på 18.3. Tre tider bedre enn Fabris på de første 200. Ja, viktig for Håvard å få det til å stemme igjen nå han var bleik forrige helg. En brukbar 1500 meter i går. Nå det viktig at det stemmer igjen. Ja, det var to små tideler bak persen på 1500 meter i går. Men det var først etter 3000 meter at han fikk trøbbel med skåbrev og rundetidene. Her kjører begge to 28.6. Og det likt med Fabris. Så får han en veldig bra rygg. Se, han fulgte takten til Verheyen der. Og ser ut til å være, i hvert fall mentalt, veldig innstilt på å gjøre et usedvanlig sterkt løp nå. 1000 meter skal passeres på 1.15.9, 28.9, tre tideler bak Enrico Fabris.
Håvards store forse I en periode som har vært vanskelig for han på mange måter at han så utrolig stabil teknisk. Han fjellstø og gjør ting så utrolig enkelt at det stemmer noenlunde bra, selv I perioder han litt utenfor. Det en kjempefordel. Nå får han 1.45 blank, 29.1 på den runden. Nå sier vi at det halvsekunde bak. Men Fabrice kjører altså nå 29 blank, 28.9, 29 blank to ganger, før han igjen nede på 28.9. Da det en usedvanlig tøff match han har nå I forhold til Enrico Fabrice. Og nå får han 29.2 og 6 tideler bak. Verheyen måtte opp I 29.6 og 1.7 bak. Det ser ut som Håvard får farten rimelig billig her. Kanskje blir han stående litt mellom skjøtene sine. Ja, det begynner å nærme seg det punktet hvor det sviktet litt for en uke siden. Nå kommer også Verheyen og vil være med skikkelig. Kjører en runde som sterkere enn Håvards. 29.2 på Verheyen, 1.3 og 2 bak. Ja, nå stemmer det ikke like bra for Håvard. Skulle gjerne sett at han flyttet av hoften sin litt mer fra side til side. Han justerte farten, gjemte seg litt bak Verheyen der og sparte litt på det. Men det blir vanskelig med Fabrice, som nå hadde 3.11.5. Og han får nå 29.3, 1.6 bak. Det et fabelaktig sterkt løp han gjør. Vi kan jo legge inn den norske rekorden til Håvard og sammenligne han med den. Og så får vi jo på skjermen hvordan han ligger an I forhold til Enrico Fabrice. Og den langsiden der ble betydelig bedre. Og den norske rekorden altså på 6.09.94. Og han taper nå, og Verheyen har stadig vekk bedre rundetid. Håvard 2.6 bak sin egen norske rekord. Ja, ser ut som Verheyen kommer siga hans. Men den norske rekorden da åpnet han noe kolossalt, så det kan tenkes at det kan gå veien. Ja, 3.12.3, 29.5. Fortsatt det Verheyen som har litt bedre rundetid. 2.5 sekund bak den norske rekorden. Han hentet et lite tidel på den der. Så han I ferd med å gjøre sin nest beste 5000 meter noen gang, Håvard Bøkå. Men nå får han besøk virkelig av Verheyen. Nå Verheyen det skåbrev var for en uke siden. Nå må du skjerpe deg, Bøkko. For nå har du halvsekunde svakere runde enn Verheyen. Håvard ser sliten ut bak der. Ser altså ut til at vi får en lignende utvikling av det vi gjorde for en uke siden. Men jeg tror kanskje at han kan gå noe bedre enn 6.17. Har trøbbel med utgangen også. Og det to runder igjen. Men han har vel ikke gitt seg helt. 29.6 og 30.3. 5 sekunder bak. Og han 3 sekunder bak den norske rekorden. Prøver å justere farten. Men må vel kanskje innse at slaget tapt I forhold til veteranen fra Nederland. Litt skuffende nok en gang for Håvard dette. Han sliter på slutten av 5000 meterne. Og altså ikke helt der han selv ønsker å være. Og ikke vi heller. Ingen ønsker det. Men han ingen maskin. Han blitt påvirket av alt som har skjedd. Og vi får bare håpe at når dette over, at han kan få tatt seg inn igjen, komme hjem til Hol og få hvilt litt og trent og komme til hekten igjen. Men han er nærmere nå. Han har gjort en veldig fin avslutning. Og 6.12.50 og 6.13.26 på Håvard Bøkko. Det en tredjeplass.
Ja, det stemmer ikke for, for Håvard. Det ingen tvil om det. Det skulle vel kanskje bare mangle at han ikke har blitt påvirket av alt som har skjedd rundt den. Han går ikke like bra teknisk som han har hatt på vanen å gjøre. Det ser også ut som noen har slått av turboen. Når du begynner å bytte imot deg på slutten, så er det ikke samme kreftene som det var for noen uker siden. Neida, men det er nok den tredje beste 5000 meteren han går i karrieren. Han har jo den norske rekorden på 6.09. Og så hadde han et løp i 2007 i Calgary på 6.12. Så det var en bra prestasjon, men vi forventer jo så uhorvelig mye av Bøkko. Å komme deg hjem til Hol etter jula, Håvard, så skal vi få i det litt julegrev til å bli nok bra. Ja da. Fabris leder, 6.06. Ivan Skåbrev, hvor god er du? Kan du klare å gjøre noe med ledertiden? Skåbrev satte personrekord for en uke siden, slo Håvard da i par og endte på 6.13.19. De Jong gikk da på 6.13.80, og det holdt til andre og tredjeplass bak Sven Kramer. Nå er tronen ledig for en verdenscup. Og da spørs det om det blir disse to, eller om det er Enrico Fabris med sterke 6.06.06 som skal stikke av med seieren i Kramers fravær. Ja, jeg synes det var virkelig gøy å se Fabris i dag. Det var en helt annen utgave, en helt annen holdning han hadde til løpet sin, en helt annen guts enn det vi har sett på Fabris en stund. Ja, det er faktisk to år siden vi har sett det. Det var da han satte verdensrekord her i november 2007. Eller desember var det vel. At han virkelig var i storslag. Gud, hvor nydelig Skåbrev går på skøyter nå. Han har virkelig fått rettet opp i en del ting det året her. Han trener jo også sammen med Fabris, og du ser det ut som det er brukt sandpapir på. Han er mjukere, finere i bevegelsene, mer rytmisk og dynamisk. Veldig bra. 29-3 for Skåbrev på denne runden. Et 16-7. Det ligger litt bak Bøkko og Verheyen. Men han kan nok gå veldig jevnt. Jeg tror egentlig ikke Skåbrev vet hvor god han er. Ja. Jeg tror han er i stand til å krype under 6.10. Han blir veldig vrien å ha med å gjøre på Hamar. Og det blir også Fabris, og det blir Kramer. Og det får vi også håpe at Håvard blir. For det kommer til å bli et utrolig spennende Europamesterskap. Mer spennende og åpent enn på svært lenge. Det er jo usikkerhet omkring Sven Kramer når det gjelder 500 og 1500 meter. Mens Skåbrev har tatt noen skikkelige steg denne sesongen. Det var ikke overbevisende det Kramer gjorde på 1500 meter her i går. Det var ikke det. Nå ser det vel også ut til at Bob har kommet skikkelig i gang. Han ligger litt godt bak. Får vi se nå. 2.45.2, 29.5. Og da er Skåbrev 2,6 sekunder bak Fabris. Og han er 1,4 bak Håvard Bøkko. Forhold til Fabris er det ikke så mange plasser som mye å hente på det løpet der. Det er jant og fin. Nei, det er ikke lett å ta noe der. Når han kliner til med 28-9, 29-1 og 29-3 på de tre siste rundene. Og nå kommer Bob, det er jeg helt sikker på. Ja, nå er han i gang. Han bruker litt tid på å varme seg opp. Men så setter han i gang kjøret. Og da tror jeg nok at det kan komme noen runder som kryper under 29 også. Men det er fortsatt Skåbrev som har en liten ledelse. 3.44 blank, 29.3.
og det betyr I forhold til Håvard Bøkko at de 1,2 bak Håvard. Håvard tappte ganske mye på slutten. Ja, han gjorde jo det, men det var ikke så veldig fæle rundetider heller. For det var nå 29,5, 29,9, 30,2, 30,4 og 30,2 på siste runden. Så selv om vi synes Håvard avslutter litt svagt, så vi da veldig, veldig stor forlangenes. Og vi forventer usett vanlig mye av Håvard alltid. Dette ikke kjørt på noen som helst måte. Dette tror jeg kan bli en durabelig duell helt til målstreken. For Bob de Jong, han kjører nå under 29. Han kjører 28-9. Og har faktisk litt taket nå på Skåbre. Og det 4 sekunder bak Fabris. Men Skåbre går også bra nå. Han svarer han. Han gjør det. Han taper litt terreng nå, selv om han ser ut til å gi ganske mye gass I ytterbane her. 28,5 på Bondion. 6 tideler han bak Fabris. Det en mulighet for Bondion. Du verden. Og Skåbre, han I ferd med å gjøre sin beste 5000 meter han også. Men Det et stykke bak da. Og får nå 1,7 foran 5.11.2. Det ikke I forhold til Fabris dette her. Det kan jeg ikke fatte og begripe. For Fabris, han hadde en langt sterkere passering når det var en rund igjen, men det en veldig sterk avslutning. Men han taper jo mye til Fabris. 6.08.76 inn på andre. 6.10.58 på Skåbre. Han klarte ikke å komme seg under 6.10 Skåbre, men dette nok kveldens mest fornøyde løper. Og dette nummer 2. Ja, veldig fornøyd Bob de Jong som begynner å se som en sjørøver. Ja, du verden. Det en fabelaktig avslutning av disse to. En kjempeavslutning av veteranen fra Nederland som viste hvordan man skal ta denne russeren. Og inne på 6.08.76. 2,7 sekunder bak dagens vinner som Enrico Fabris. Ivan Skåbrev tar en tredjeplass slik han Nei, han hadde jo en andreplass i Calgary. En topplassering igjen. Verheyen på fjerde. Bøkko på femte. Henrik Kristiansen forbedret plasseringen fra Calgary da han ble nummer 9. Nå han nummer 8. Sverre Haugli ligger på en tolvte. 6.18.59. Mens Henrik Kristiansen han perset ned til 6.15.44. Og så Øystein Grødum på 17. plass med 6.24.51. Det de tørre tall, men en flott seier da til Enrico Fabris. Vi klarte ikke å få Håvard på pallen denne gang heller. Nå får vi se hva som skjer I morgen. Da handler det om 1000 meter og lagtempo. Og med det så sier vi takk for oss fra Salt Lake City. En Kramer kan niet zomaar zeggen, dat zou ik beter gedaan hebben. 6.06.06, de snelste 5000 meter van het seizoen. De Jong, het tweede, Skåbre 4 op het podium en Verheyen dus net naast. Ja. Lee, de Koreaan, op plaats 7. Een beetje tegenvallende dit van hem, van Lee. Contain op plaats 10. Dobbin, de Nieuw-Zeelander, heeft zich kranen geweerd, maar zal de 10 kilometer niet mogen rijden. In Vancouver. Die missie niet geslaagd. In het wereldbekerklassement voert Sven Kramer, ondanks zijn absentie vandaag, de lijst gewoon aan. Want de vorige 4 ontmoetingen werden door hem gewonnen. Bob de Jong schuift op naar plaats 2. Skåbre op 3. Enrico Fabris opgeklommen in de top 6.